Vi kommer til 4. Mosebok, 12. kapittel. Og jeg skal lese 4 verser i 12. kapittel, fra 1. verset. Miriam og Aaron tog til året med Moses for de etiopiske kvinnerne, og han tid til kone. Så han tid til etiopiske kvinnerne til kone. De satt og ta Moses og øyneste Herren taler vi. Han ikke øyne taler vi okkon, og Herren hørte til. Men Moses var uvanlige spakkfører med vår. Spakkfører enn jeg andre mennesker gjør. Alt i øynene sier Herren vi Moses, Aaron og Miriam. Fær ut til samkommenkjaltet, alt troi. De får ta alt troi ut her. Jeg spekulerer og synes på hos her etiopiske kvinnerne, hvor de måtte være. Jeg har ikke jeg vil lese noen erkjenne skriftene om hese kvinnerne, men det var kona Moses. Og jeg har tankt kanskje hun var en av tøymen som hadde fyllt vi i Egyptalandet. Det stender at det var en håper av folk som fyllte vi da i Israel var ut av Egyptalandet av øren med sjøvnen, men de yngste av for å vitte om. Og jeg tenkte kanskje denne kvinnen var i en av tøymen. Men hun var fra Etiopia, og Moses var gifter vi igjen. Så etter tog jeg døma, så ikke at Iva stod i at hun tid ved jødiske trønne. Og vi så ikke at det er her, det er en stort kapittel om det her akkurat, men at Herren ikke problem ved hese giftamalen av Moses, ikke som helst. Men han ble så avmetelig ytler ved Aaron og Miriam, tog de tåsa og møte Moses på enda måte. Han, det er øyelig alvorlige fylker for de bæg. Han kom ned i skuisalpanen og stod i kjaldorden og sendte, og han hei et av dem. Og han sier det her at de profeter er middeltikkere så åpenbærer Herre med for hånden i sjøvnen og taler vi han i dreimen. Og dette er jo den mannlige måten som Herren åpenbærer seg under det gamla sottmalan. Han visste fra mannen i sjøvnen og i dreimen. Og øysene vi kort, vi har kommet nyer og gjøre seg til en menneske. Så han fylltes vidt av ham som var en menneske, det er så ikke vi ångstene. Men han sier, arvøyse vi tjener av min og Moses. Han trykker i øtlom huset min. Anlig til anlig taler vi ham, ikke sjøvnen eller gaten, og han ser mynd herrens. Hvordan det til at til våge av dykkerne at teka til året med du tjener av min og Moses. Det som så hendte til da Miriam ble spedalsk. Og da åren ser dette, ta blir han øyelig idla vi, og han råpar om hjelp. Han råpar til Moses. Og Moses, som ikke øyne for, han får bia, og han vil bønhørter. Og Miriam blir fruskatt. Vi en undre på en av vei. Men hun måtte så i tjej det her, være utenfor tilhalte, og utslett for ikke langt så langt som Miriam ikke var innatkommen. Og så gjerne fører til av sted etter. Og da stender kapittel enda vi at det er røst kjølten i parens øyemørsk. Så kommer vi til den 13. kapitlen. Og her hender noe avmetelig avgjerand som kommer aviska utsratsfolk helt avmetelig
Allt brottist. Allar atlaner syns að bliva kolveltar av hesum. Det första verset och det andra verset i 13. kapitlet, där säger Herren talar i framvis vid Moses och säger Send några män av steg Kanans land som är färdiga att ge Israelsmånen. Oj man av varje fädra att skulle till sända och ånkar utav män och gör hövdingar mitteln dörren. Tar färdas och steg, tar välja några män, tar välja en hövding av varje att. I mittlen dessa hövdingarna är Josva, han heter Hosea här. Josva soner Nun av Efrems att och Kaleb som är Jofunne av Juda att. Och så tog tar färdas det och tar kanna Israels land, eller Kanans land. Och med den andra tar då avväxt. Tar skera ena gröna av en vinträge. Och hon bär vinberga till sig som de måtte 2 män till att bära det av en stång. Så hade de ösne fiker och granatäppler vissar. Aktor kom aktor till Moses i tillande och till folket. Og grøtt og fra. Vi skal lese synder her fra 16. verset. Vi kom til landet og til sendte okken tid, så hadde der vi Moses, og til visste at det er i landet og flyter i mjølk og hundanje. Her avvekset hess. Men største folket som i landet bor, og bojene utgjørter og ekkelige staurer, jeg vil så og øsne etterkommere Anak, ser. Amalekittar byggva i Sorlanden, Hedittar, Jebusittar og Amorittar i Fjallalanden og Kananittar ut i havet og fram vid Jordan. Ta byrja i alt folkja knarra med Moses. Men Kaleb rundt jeg sissa deg. Og han sier, let oss bare fære her, vi takkar det som ånds. Men mennene hadde vært sammen med Kaleb, tar satt og videre ikke menn fire, affære med det som folkja tog det sterskere enn vid. Tar tås av illt med Israelsmenn og landet ut av det vi kanna, og satt landet ut av feriersøkene og kanna i et land og etter oppteg som ut i byggva. Og alt folk vi så her var risavaks. Her så vi risar skiner Anak som av risaakt, men tar man var vid okkar egna egen som gräshopper og samhället tar om okk. Så stendet det at samkomman for alla skrutja og råpa og gråta alla notterna. Og de knarra av inn av Moses og Aaron. Anna vers, tar knarra, alle ordet som knarra av inn av Moses og Aaron, all samkomman sier vi tar, hadde vi bare døy i Egyptalandet, eller her i øyemørsene. Hvor løyer herren noen inn i dette land, da vi skulle fattla for svøre, og koner og bøtten okkara være hersfanger futjendans. Hei, det ikke være okkur betri av vent aktor til Egyptalands. Og til søtt og kvars vi anna, let okkur velja okkur formann og vent aktor til Egyptalands. Det er ometalig holdvarsamt å lese, og merkelig at det skulle være så. Herrenes menn kan visste hvor sterskere han var, og at han kunne hjelpe, men det visste ikke at røyna vi etter folk. Det blir vi av å vantrykvant. Det stender så at Moses og Aaron tar fotlo 9 og anledssøyne til å lese av det 5. verset. Fram av 4 allare samkom Israelsmanna og i samansavna vær. Men Josva soner Nun og Kaleb soner Jefunne, som vi hadde via kanna landet skratt og klægesøyne, så hadde vi alla samkom Israelsmanna. Landet vi da feras jag Nun og kanna i overhans gott land. Standa vi det vel i egen herrans, løyer han okkon inn i etter land, og gjever okkon til et land og flyter i mjölk og hunaj. Setet det kom best ikke oppe med herran og reis ikke for falskjen her landen. Du teg skulle ikke være okkomar en munnbite. Vern torrar vi ikke fra tøymon, men vi okkon herren. Reis ikke fire tøymon. Ta alla åt samkomna støyna dør, men så åpenbæra i stort herrans samkomkjalt nå, for ötlun Israels månnom. I skjutja vi 2 troarnar menn.
tar lite av god, och tar tro att god kunde hjälpa dem. Vi möter det som risom, som människans tala virka i öjligt omöjligt att de kunde färra mot dem. De var så helt rävliga stora, sina Anax. Och här var nekvar av dem. Men tar tro att god, och så vi suttja sånt att David gjorde da han drev Goliat. Men henne tog jo mennene som var farner. Det var menn som ikke tro om. Tar hadde bare at dette her, nå han tingene vi eier. Det som hesar gjørende hører til, og tar rokkna og mett og etter sin egna vite, og sin egna kynnseme som tar hilt. Og dette gikk ikke. Tar fullkomlig at tåk og ikke herren, vi rokkna og ikke vi hånden. Det en sjåvande skriva till och lärdom. Det ständer att hesi här, enda samkomman ett fyrdöme för okkon. Samkom Israelsman i Øymørs. Jag läste upp sångens och kväll till 12 kapitel i 4 Korinthierbrev. Och ett skriv okkon lärdom. För jag vet inte skulle lojtjast höjmon som rocknar vid sin egna vite ta det här goda ger. Okkara luttla vid då bära till att bruka till nu ting, det som vi har bruk för här. Ikke at det kommer til det som god er sagt. Da må vi tryggva det som han vil lova, og det lyfter han vil lova. Men det gjør det folk ikke. Aktor og aktor synda av deg, og bør seg rævligt ert mot herren som er gjør så nekve med å ta imot. Og det atla oss å støyna tøyr, men så uppenbarar i stort herrans. Og herren høtter vi at forkomma Israel, til å lese vi det 11. og 12. verset. Det han gjort før, og det gjør han 18 nå. Han høtter vi at jeg ledger deg. Og han sier Moses, jeg skal gjøre til folk stein før. Og aftur på samme måte som de herren sagt hatt det før, vi da var i Jøknunda, så får Moses å bia for folkene. Og han bier for folkene. Han taler vi herren fra 13. verset og til 19. vers og i kapitlen. Og bier god for djeva dem. Og i 20. verset leser vi at Herren sier, ta seg Herren, jeg skal fyrir djeva dem, så det som to bier. Men så satt som i livet, og så satt som at jøren skal være fotla dord Herrens, skal ønsken av alle mannene og jeg har sett dord mine og tekjene vi har gjort i Egyptalandet og i øyemørsene, og som nu tutjo ferier har frøsta meg og ikke ville ha støtt mine. Ønsken av tøymon skal få landet jeg suttja, som evig øye har lova feden torra. Ønsken av tøymon og jeg vil ha med skal få at jeg suttja. Men tænare mun Kaleb vid at annar ante var i hånden og han trolig fyllde meg etter, så skal jeg leta han komme inn i landet, som han hever vært i, og etterkommere ansere skulle få at jeg og jeg. Og så sier god, men amalekittar og kananittar byggva her i landet. Ventet du vi i morgen og fer ut i øyemørsene. Løgene til reie her. Til en syndarlig standtor. De var kommet til marsje. Og herren bidrar fer inn og inntakka landet. Det var jo til de var fer ut til av Egyptalandet. Og herren er lovet her. Og nekka måtte hese falskene kjenne til søvna. At herren er lov og hettar, du tar attarfægeren, Abraham. Men det røyner ikke vi, hettar folk. Hvordan det vi okkon? Røyner gos år vi okkon? Eller hvordan det? Eller livet vi for henta høym, hoksa mår bær hestingene, som her er jo. Så sier han vidt deg at
Det skal ingen komme inn i land. Alle som oman for 20 år skulle dodja i øyemørsene, og det skulle være bøttene til at det kan si god som enda land. Bæra Joshua og Kaleb skulle komme inn i landet, sier god. Og så leser vi, vi kjenner så synderlig så og Israel, jeg kom mål etter og frem, og i øyemørsene, og i 40 år, 8 eller 29 år, at jeg fra Hesum, hendingen her. Så vidt, jeg skal lukke lese det siste versene i 14. kapittel om Amalekittar og kananittar kom i møtetikken her, og de skulle få fattla for svøret. Dette sier Herren vi at han har at Israels folk for å gråta at Herren gjør dem henda dømen, og nå sier de vi skulle fære, og vi er klare, vi skal fære og ta land, men ta for sånt. Og Moses sier vittar, de må ikke fære, han ikke fære nå. Men trokst var folk ikke helt øyelig trokst. Det var noen menn som var så trostjer at de fører lukka. Nå det var med Guds vilje, og Moses sier at de skulle ikke fære, nå fører de. Og det stender her at Amalekittar og kananittar kom med tikkun her. Og de skulle fattla for svøret, de var jo vent tikkun fra Herren, og Herren ikke vitt tikkun. Og så stender det vers 45. Ta komo Amalekittar og kananittar som bor her av fjallen Åman, og hun sier at Høymon og Eltodor lykka til Horma. Og dette her fikk meg å hukse etter det som vi løser i ære Mosebok, da det just var kommet ut i Egyptalandet, og da kommer krutsk vi Amalekittar. Og da Moses stod i høyden og bæ. Og Aaron og Hor hjelpte hon, og hilde armen oppe, og Israel sikra i Amalekittar. Vi hjelp Guds. Og Gud sier at det var barda i Amalekittar, mann etter mann. Og her sikra heser Amalekittaner nå, av Guds folk. Det er avløyningen av sånne her, avlutnen og så vantrunne. Så stender det også Amalekittar og kananittar. Det er jo Kanans land. Det var det jeg hadde finnet bo om affæren nu. Her som kananittar, som var vi i 6 år om folkeslov bo. Og Herren lovet at han skulle utrota kananittar. Det var nettopp Hesbair som sikra av nu. Det var alt vi vent i hålene. Og det gikk ommetad i ytla til Israelsvalgen. Men det var som det er ingen ende av avlutningen i middelen dette folk. Og tar synd og opprøstrar hoen. Jeg vil komme til 16. kapittel. Så er det galen. Her leser vi om Kora. Vi skal lese de første 3 versene. Men Kora, son og Gishar, son Kahat, son Levi, han og Datan og Abiram, siner Eliab, og On, soner Pelet, av Rubens, finko en flokkvissar. Og røstu seg med Moses, og så må vi ta imot 230 manns av Israelsmannen, høvdingar i samkomne valgte til limer av folkerann omheldende menn. Tar tog seg sammen med Moses og Aaron og satt ut høyre. Nå skal være nå mykje, alt samkomman høyle og hver øyn, og Herren midt i midten okkar. Hvor vi setter tid til å ta så høyt opp om samkomman Herrens. Ta i Moses hørte hetta falla nyer anlitsukt. Så kan det stendet da, hvor er i hans kapitlen, han taler i vi Kora og atlanser av flokk. Og han
gjør det akkurat som Kora sier. Og setter han på prøv, og han sier, ok. Og han bedre få oss eldpanner, og alt det som skulle til, og lette gløver ut der, og lette røykelse av. Og han Herren tar ut veler, han en høyleie. Nå skal være nå mye til levi siner. Og så hever han ett av dem og spyr der om det ikke nok at god er utvalgt høyr til noe høyt særlig. Det har vi vært inne i og vi har vært inne i at vi at levis akt var valgt til noe høyt særlig. Nettopp til å få oss vite høyleie og også det aller høyleieste sammen med presten. Han har ett av dem fire her om det ikke kunne være nok, og så nå ligger det etter prestadømen hun har treht. Dette var en øyelig sint som hese mennene gjør det her. Tøyre sier til at alt sanker man høyle. Og hvor Moses skal og ta Aron skal sette seg så høyt. Dette jo bort i møtet som Gud sier og har sagt. Han så tydelig sagt ved etter folk at de så sinte. Da sier han på en av veien av Sinai, at de måtte ikke nærskes fjallene. Her som god vær. Det annars døg de. Nå stand hese mennene frem og sier at alle høyle, og videre alle gav nok. Og tala i møter hese store godstjenere Moses. Og har langa at torslaver også vil være prester. Det vil si at har alle kolvelta alt dette her som god hei fyrskipa. Og jeg kan ikke utfra at jeg gjør at du tar trygg ikke på at det er god. Det er alt det Moses som har funnet på etter. Det må være også over. Du tar tale i møte Moses. Men samtidig har det Guds åra av munnen og sier Herren er midt i midten okkar. Det er å si alt dette som Moses har sagt, det trykker de ikke på. Det trykker ikke på at det er alt det her, det er slett fra Gud. Jeg vet ikke, jeg halte at det var man nekker på at han måtte han halte man kan nystå hva man kommer til og gjøres ned. Lukket så mye, dette var så at genga gode bort i møter, og dette heier sånne rævel og avløyingar for disse menn. Så taler i Moses også vid Datan og Abiram. Han vil snakka vitt der. Men tar øyla stolter hos mennene. Tar blir høver ikke koma. Briksla bara Moses han tar skia i 13. verset. Er det ikke nå mye at du er færen vi okkom bostur og lande og flyder i mjölk og hunanje til å lete okkom dodjo i øyemørsene? Atla til noe øysene gjør det til herre i okkom. Du er så sannelig ikke løtt okkom inn i land som flyder i mjölk og hunanje. Eller giv okkom ekrar og yngarar i okkom. Heldur du at du kan stinke egene ut ur hese mannen? Vit koma ikkje. Ekkelig stolt uttala og fullkomelig skøyv. Sagt i ilsene utan å tånka nekka som helst på at det som var fram. Briksla Moses han ikke vil løyta enn landet. Det var jo det som Moses akkurat har hjertla. Det var så god har hjertla det. Og Moses hjertla i øysene. Sammen med god har fullføre til her. Og færre inn i land. Tog sendte han jøsnare av sted. Men tar det vantrygg gjør det at jeg kom i sin land. Og nå briksla der etter Moses. Han er jo ikke først i ut av landet som han er lovet av. Jeg vet ikke hvor skjøtt dette er 18 år til vi nøsner noen, som vi leser om i 14. kapitlet. Det er øyelig ringt å si. Men alt dette her, fra 12. kapitlet og 4. Mosebok, eller 13. kapitlet, så det sender nøsner. Og hese kapitlene som er ut etter hettar,
16. og så 16. og 18. og 19. kapittel. Det og i hans kapitlen kan man säga alt hei en 38 år som det drinker træt og mål her i Øymers. Det er i 20. kapitlet og i hans bøkene kommer vi til at det kommer til sørste år. Så etter i hans her periodene at Kåre gjør opprøster, og som sagt, jeg var ikke hvordan kjøtt av at han har hit. Men det så i hans som tog jeg skøyen. Og Moses var nå egentlig ytterligere stendt. Og vi leser så vi her i 16. og 16. og 18. vers at han blir å komme her, vi som panner noen, og så skal det standa seg rundt, så skal jeg lete gløver i, og legge røytelse og bære det frem for Øysen Herrens. Her var 200 trusmenn som var vi i sned, og så hadde så 200 trus elpanner, og Øysen i Aron, og Kåra, så skulle det hava hver sånne elpanner. Men nu skulle Herren visa hvor var utvalgter og hvor ikke var utvalgter. Og tar gjør altså som Moses sier. Kåra savna i alla samkomna saman framfor de samkomna kjallsens og så åpenbæra i stort Herren stendt. Og Herren talar med Moses og sier skilje dere ut fra hese samkomna. Så skal jeg gjøre enda en. Men det stender at Moses tar fotlo nere andesøyne, Moses og Aaron, Abia, fyrir samkomne, atter. Og da sier jeg, Herre først jo at få komme alle samkomne fyrir det at det er med og skinter. Herren har det av bøen, og han sier, tala vi samkomna og si släppet deg om bostor, ver ikke rundan om bosta Kåra, Datans og Abirams. Og så får Moses til Datan og Abiram og innan eldste Israel for vi og tar tala vi samkomna, og han talar vi samkomna og sier kom bostor fra kjalton hesa godleis og manna. Og ta stendt til at hør stå her utan vi kjaltetna, Datan og Abiram. Vi öllun sina familjer, konon og bøtnon. Og det har du öll etter her. Men det har vært lukka for her eir. Aftan og at har du hørst etter her, lesa vi et ønske om en nekar faur. Og jeg synes må vi da lova gita, om at vi som stendur og så gita kvært vi færre, du bor blant øyla korsfatta. Det stender nemlig, sånne, minns ikke hva det stender jo, det stender i 4. Mosebok kapittel 60, 11. vers. Men det var tås om hette atter, om hisse mennene. Her stender, men sine Kåra døy jo ikke. Hvor døy jo sine Kåra ikke? Hatt en større spurning. Det här var där efter i salmen och tar det öliga välkänter, tar det just nekvar att de underfodda salmen som stanta, sine Kåra. Och jag tycker vi tog att en förklaring man hever på hattar till det att sine Kåra vi här akkurat samma dag i någon som smötlinne. Tar det inte tro på att det som paken säger, tar det var tro Moses och tar det rundt väck. Att det sjåvande man kan säga Egypten, men till den kostar han nio, så jag lägger inte fram som en dogmatiska lärare, men vi såg ju bara Bibeln fortäller och kontra att Datan och Abiram vid ötlundsson hus och ötlundsson nejarsböt, något ötlat där tänker samma deja som heter ogodliga män. Tror kanske att vi tar det att vi inte uttalar det bland standande här. Jag vet inte. Men sine Kåra slog undan.
Det hvis du är när så låg så kan man säga så är det. Han som flutjar bort från de andan, han som lustar efter gode, tror du som god säger, tror du som hans tjänare frambära att det är samband med Guds ord. Han blir bjärgavur, men han som förhera sig, han kommer domen, och här är det rävliga domer, gör en uppmärksamhet, och tar hårt du råpen från dem, och sen de små bottnarna. Det är hjärtakärande att läsa om. Men jag tycker vi har en småböt med Pjojis, familjen i här, som var särkläs. Men de kom under en rävliga dom, och på grund av godlösning, ja. Papandora. Då är det där en bådskap til åtkvart menneske som lever godløs. Du kører ikke bare det sjølven ut av godløse, men du kan føre alle dine familie og vittar. Og en søva som mengene er fortalt, og en med gikk ut i kæva, og han trakka i kævan, og sønneren han gikk attanfyr, han er en liten dronk. Og så sier han, pappa, hva skal det gjøre? Jeg gjenger bare i fødaspåren og kjøtt her. Og så er det. Og et baden ser opp til sine foreldre, og tog legger en øyla tung avbyrd av foreldre. Tids bare sjølven, det er sjølven du kan komme, men du kan gjøre det at du under bøten øysene færre samme løy som du, under ringa løy. Du tar genga og genga at man tar lust etter her. Det er alvorlig å være menneske. Vi tar avbyrd i for gode, hvordan vi lever, og om vi vilja gjøre som god sier. Han er åpenberes. Det er så ønsket at jeg kan få i lov. Jeg var så her som menneskene ikke tro, jeg var til å se sånne underversk, så tro de ikke. Så har vi det øysene, og det er ikke nærkere omskylda nærkere vi, som er vantrykkvand i fargene der, og som heldur løyti de tryggvande, og som heldur at Guds år har omgang tøytning, og hatt en ekka svass. Men du har så sannelig med vårs bæra, du vilt, om at alt dette som skriften sier samnøyd. Så det er pregva. Jesus av Nazaret er ikke hver som helst. Det er pregva at han er sånn og gods, vi er opprøsning fra en deg, at det er søvelig fakta, og vi skriver fra årstal etter føring hans herre. Han er en verlig person, og det er 100 av vittnen som vittnar etter. Så ånden som er nok da god, og Bibelen er jo det, er nærmere omkyldning. Det er lykke av løyen som heter folket, som sa underversk, at han er underversk, men ikke vil tryggva. Så gjerne, da vi kommer til enden av kapitlet, det er helt utrolig, altså. Men jeg kan lese noen verser fra 1:4, 4 Mosebok 16, 1:4. Men dagen etter knarra i ødt samkom Israels med Moses og Aaron og sier, til tid og jeg var dripe folk herrens. Da en samkomman savnades med Moses og Aaron, ventet og sarbeider mot samkomkjalten, ta sauedår av skutje la ivet og jordord herren som kom være i. Så her gjør det herren umettelig kjøtt av. For han hørte etter. Nå anklede Moses og Aaron for å ha dripet som mennene. Altså, det er å se til å gjøre en oppmeist og glopte dem. Og Moses og Aaron hadde ikke dripet det. Hvordan kunne du skilta, ja? Nu må man fra Gita kanskje, men jeg hadde ikke til Gita endelig. Man kan si at tar beskylda av Moses å ha samband med åndamakter.
Du tar kanskje bara näkra annan måta kan du göra Moses skyldna för detta som har hänt. Och så han stod samband med andra makter som så hade gjort det här. Det var inte god som hade gjort det. Men det var inte. Och Moses var ju tjänast till det inte. Det är faktiskt det som egentligen är som männen som säger detta. Och Herren gröp in på ena vägen. Det ständer i 44 verset, och Herren talar med Moses och säger, kom det kom bostor så är samkommet, så skall jag göra en dag henne. Vi tar samman. Ta fotlåt av nere anledsöjne. Och Moses sa på en av vägen att här är folkgärle, och han säger vid Aron, tak eldpann och døgna, lät glöver av altan löjana, lägg röjtjes i åan, skunda där så till samkomna vitt och gör bäud för henne. Så Herren är släppt, han har långt släppt röjtjen läsa. Plavan är långt börja. Och på hända mjärka då plavan helt upp här. Och Aron ständer här vid ner offren och eldpannan och mittellivan ju dig. Skipanen som god är sagt, vet att han är utåt Aron till präst. Och vi att Israels folk kunde offra och på tammatan få fyrtjöving för det som är gjort och hon viskar nu. Det var bara Herrans nöje att Israel blev utrotad den dagen. Efter bönhöjelse från Moses och Aron så såg ju och ösne hetta att det gjorde det som god är sagt. Så som han är kipa fyra. Det var det öjnaste som kunde bjärgas samkommet. Det var att det gjorde det akkurat på hända måten. Annars hade det døg utan dagen. Herren är gjort såna kipan för te och med i det. Vid det stora offren som allt detta här pojkar i framtid. Allt detta är skrivet och lärdom och allt pojkar av Jesus, Kristus, som döja Golgata. Det är det som Jesus säger själv vi tar för Emmaus. Han fylldes vitt och han förklarar dem detta här som ständer i Mosebögen och i tja profeten. Och han säger allt detta här är om mig. Dessa offringarna kunde inte ha bjärka nökron, virkeliga. Där kunde bjärka här från en vanlig dag här som helst för någon. Det slår på undan. Det goda är just så lös. Men detta var bara som jag har nämnt flera för den här. Att det var skuggamynter av tog som skulle komma. Att ett störst offer blev offrat Golgata. Och på tandmåten blev jag i bjärka. Så är det alla höjmer i bjärka av. Och ett synte till en bostor. Så öjne kvar en människa. Men det må taka som möter. Du måste taka möteres. Du kan inte bara vänta där bostor. Okej, så man därför gänga skotcha mer röjsen. Det han är bött för mig röjsen. Nej, du måste taka allvar ute och du måste tryggve som så visa att det är utrust vi har tagit mötet. Och en kvar som fortsätter i samma godlöse som vi är till. Det är så inte tacka sig illt av för det mer säger så lös. Så jag tar inte mig själv undan vi lever åt akkurat liv och i godlöse från vöckene. Vi tar åt fattelen. Ingen av oss kan säga att jag har varit så penare alltid och jag har inte tagit för hatta men till to. Men det är slett det som vi tryckvande säger. Men hatta har varit lagt i munnen av oss. Men hatta är så skaff som det kan vara. Allt det som verkligen är tryckvande och bo i evangeliet. De säger att jag finns inte sådana center för djurna. Det är akkurat det samma godligt personer. Men Herren gör snäcka och umar vid att ta i tag med Jesus. Och det var åtta människa. Det man tar med oss bådskapen om. Han som teker med Herren, det ständer så många som tog med honom, gav man mått av rabatten gods, de som tryckva av navn hans här. Till enterföringen, till öjnas enterföring som hjälter. Till enterföringen
vi trunne av Kristus. Vi tackar dig för Herre, ända dyrbara bådskap som Bibeln ger och alla vi en jöknon. Allt detta som tidigt så flökt och rävligt nekvat som vi läser om i skriften om. Men det är bara att det rävligt, det tror jag vi lever och när så rävliga vi är. Vi omgat sett oss gott om så Bibeln släck var till. Alltså, så heter det varit så pura så vänligt allt. Så vi suttjar rävlögarna och det höra om rävlögarna kunde som människa får våldter och så vid får våldta var öron. Men vi tackar dig för det att du är lagt av nödjan sång i våra hjärta vi trunniga Kristus. Tack prys av dig för det och be om att signa det här som är färd fram och kvöld. Lögn och kvöld som är lusta och i Herrens Jesus är dyra bara namn. Amen.